Nei! Min beste venn, Jonas Lihaug Fredriksen, ligger dev inne på laboratoriet, er det vel? Da er han ingeniør da, for jeg så han hoppe inn vent. Ja, ok. Det er fair. Da vet vi at bye-bye er safe da, i hvert fall. Han er jo dev! Selvfølgelig er han safe. That's a joke, bro.